Vi så på kovariant sist gang. Og korrelasjon mellom stokastiske variabler, som en generalisering av det vi så på i kapitel 1. Og det vi gjorde, vi definerte kovarians, som egentlig var en generalisering av hva for noe. Hva kovarians en generalisering av? Hva kovarians en generalisering av? Ja, det riktig så det ble sagt, og det som ble sagt var varians. Altså kovarians en generalisering av varians, og det ser vi nesten bare ved styremetoden. Når vi ser her at i det tilfellet når x og y er det samme, så blir dette her bare den samme som og sammenfallende med definisjonen av vanlig varians. Så det går an å på en sånn halvriktig måte å si at kovarians, eller vanlig varians, det er egentlig samvariasjon med seg selv. Eller korrelasjon med seg selv, om du vil. Og det er et mål på spredning. Og det her er et mål på spredning mellom to adskilte stokastiske variabler. Og den hadde akkurat samme tolkninga som den tilsvarende størrelsen vi lærte om i kapittel 1. Og hva var den tilsvarende størrelsen vi lærte om i kapittel 1 som tilsvarer kovarians? Hva var den tilsvarende størrelsen til kovarians som vi har lært om i kapittel 1? Jeg tror kanskje jeg hørte det riktig, men det var litt lavt. Ja, empirisk kovarians. Altså den tilsvarende størrelsen til kovarians i kapittel 1, som dreide seg om observasjoner, var empirisk kovarians. Så vi har empirisk kovarians i kapittel 1, og vi har, hva skal jeg si, bare kovarians i kapittel 6. Og så tok vi og regnet ut og hadde et økonomieksempel med aksjer og antall aksjer som omsettes en dag, avhengig av prisen i det ene eller det andre. Og da skal vi finne ut, er det noe samvariasjon mellom prisen på aksjen, eller verdien på aksjen, og antall aksjer som blir omsatt per dag? Og som regel så er det en samvariasjon og korrelasjon mellom de to størrelsene, så da er det hensiktsmessig for oss å regne det ut, slik at vi kan si noe mer spesifikt og noe mer vitenskapelig om det. Og for å gjøre det, så regner vi ut ofte kovarians. Når vi bruker definisjonen på kovarians, hva er fordelen og hva er ulempa med å bruke definisjonen av kovarians? Hva er fordelen og hva er ulempen med å bruke definisjonen av kovarians og ikke gjøre det og regne ut kovariansen på andre måter? Det er riktig, og det som ble sagt fra salen var at det var mye arbeid. Å bruke definisjonen, da går vi tilbake til jordas opprinnelse, og det er på en måte alltid riktig. Men prisen vi betaler er at det kan bli veldig mye arbeid, for eksempel så mye som dette, og enda mer. Hva er fordelen med, og fordelen er da at vi liksom, det er alltid riktig. Du kan aldri gjøre feil hvis du starter med en definisjon, men det er ikke alltid vi kan gjøre det, for at vi har ikke de opplysningene vi trenger. Eller det er liksom uhensiktsmessig mye arbeid.
Hvordan setning kan hjelpe oss i en del tilfeller å gi arbeidsbesparende utregninger? Ja, den generelle, det helt riktig. Den generelle hva? Ja, så den generelle variasjonssetningen kan i en del tilfeller hjelpe oss slik at vi får veldig mye arbeidsbesparelse. Og det der på side 148, denne setningen på side 148, det var den vi kalte, ja, i hvert fall for vår egen del da, den generelle variasjonssetningen. Hva var den spesielle da? Hva er den spesielle? Kan vi nesten bare stirre på denne her og se hva den spesielle er? Hva mener vi med et spesialtilfelle av det her i dette tilfellet? Det er tilfellet når x. I det tilfellet når x og y er like, ja. For da ser vi får kovariansen til xx, og kovariansen med seg selv er... Ja, så riktig. Så det her er bare, i det tilfellet når x liker x, så er dette her bare vanlig varians. Og x ganger x blir selvfølgelig riktig, og det... Og e av x er jo det det er, og når x er like y, så er også dette her e av x. Så da blir det e av x i andre. Så vi trenger faktisk ikke begynne å blå en gang, vi. For å skjønne at, for å finne den spesielle variasjonssetningen. For vi kan nesten bare stirre den der i senk, og se med en gang, nesten uten regning, at den der reduserer seg til den spesielle variasjonssetningen i det tilfellet når x liker y. Så skal vi se på et spesialtilfelle. Og vi ser på et spesialtilfelle av den generelle, et annet spesialtilfelle. For det er flere spesialtilfeller. Altså den generelle er liksom dem som er på toppen. Og så er det under ymse omstendigheter så får vi spesialversjoner av den der. Men det som er viktig egentlig, det er den som står på toppen. For har vi den, så har vi på en måte alt. Og så har vi den her, så har vi på en måte alt. Så hvis vi bare husker på, eller vet om og forstår den der, så kan vi på strak arm, så å si nesten uten regning, finne de andre, for eksempel spesialtilfellene. La oss se på et spesialtilfelle, som ikke har noe om x og y lik hverandre å gjøre, men se på det tilfellet når x og y er uavhengige. Og hva er det sterke eller det svake, den svake egenskapen? Er du helt sikker? Er alle helt sikre på det? At det var den svake? Uavhengighet, er det den sterke eller den svake egenskapen? Er uavhengighet, hva var den andre da? Det ene var uavhengighet, og det andre var korrelasjon. Altså ukorrelert. Og hvilken av dem to var den sterke, og hvilken av dem var den svake? Kan vi se dette her på side, vi kan ta det på side 147 eller noe sånt. Kommentar. To, hva skal jeg kalle det, egenskaper. Og hva er det vi snakker om nå, for stokkvar. Dette står ikke eksplisitt da, for stokkvar.
i kampanjen, så vi kan skrive det et sted. Hvor det passer hen da? Ja, la oss si at det, vi kan ha det for eksempel på 148, passer alt bra, gjør det ikke det? 148 etter denne sted. Hva er... Kan vi se. Det ene er uavhengighet. Avhengighet versus ukorrelert. Du mener at vi gikk gjennom dette her i går, gjorde vi ikke det? Og hvilken av disse her? Hvem er den sterkeste av disse? Ja, det er riktig. Og uavhengighet. Nei. Sterkest. La oss ta en analogi, og jeg tror det står i en fotnote. Hvis en skøyteløper er verdensmester på 10 000 meter, er også da den skøyteløperen norgesmester i den forstand at de har en bedre tid enn en norgesmester. Altså hvis du er verdensmester på skøyta på 10 000 meter, så er det automatisk minst like god tid som norgesrekorden. Enig? Men det kan være at du også både er verdensmester og norgesmester, at det er samme tida. Men som regel så er en verdensrekordholder sterkere enn en norgesrekordholder. Og det er det dette her gjenspeiler. Den her er verdensmester, og den her er bare, skal jeg til å si, norgesmester. Men den kan være like i noen tilfeller. Og det går også an her. Så la oss se på de tilfellene når vi har uavhengighet, når vi er verdensmester, skal til å si, og vi har den sterke antakelsen. Da gjelder at forventning av en sum, forventning av et produkt, er produktet av forventninger. Så den overgangen her, da må vi bruke og eksplisitt av antakelsen vår om uavhengighet. Og da ser vi at ser dere at da vil denne setningen redusere seg til den andre? Skal vi gjøre det eksplisitt på tavla? Vi har å skrive opp setningen. La oss bare gjøre det eksplisitt, for det er viktig å forstå. La oss bare skrive opp den setningen der, eksplisitt. Setning, side 148. Nemlig at kovariansen til to stokastiske variabler, det er generelt det samme som det her, og det gjelder alltid. Nå skriver jeg ikke opp de andre innledningene, jeg bare skriver opp formelen. Og det her gjelder alltid. Og det kan vi gjerne kalle det her, som jeg har sagt før, den generelle variasjons- eller kovariasjonssetninger, bør vi kanskje kalle det da. Da kan dere velge litt navnet selv da, for dette her er mer sånn huskeregler for oss selv. Jeg tror ikke det står offisielt i læreboka vår at dette heter den generelle variasjonssetningen. Men vi setter litt navn på det, for å huske det selv, ut fra vår egen forståelse og hensiktsmessighet. Så tar vi setning som er spesialtilfelle. Spesialtilfelle. Dersom X og Y er uavhengig da og bare da. Så det betyr at en spesialtilfelle det gjelder bare under en forutsetning. Den gjelder ikke generelt.
Spesialtilfelle av den setningen her, når de er uavhengige, det gjelder bare når dette er oppfylt. Men da, dersom, det vil si at e av x e av x gange y er lik e av x gange e av y, og skriver her uavhengighet, da er kovariansen til x og y, og nå setter vi inn da, og ser hva det blir. Hva blir dette her? Hva blir den første her? I dette tilfellet? Ja, e av x gange e av y. Minus, og så skal vi trekke fra denne karen. Den karen her. Så blir e av x gange e av y. Det stemmer. La oss repetere tankegangen og prosedyrer en gang til. Dette her er den generelle, gjelder alltid. Så bruker vi den her, så er vi alltid på trygg grunn. I den forstand at vi vet at den gjelder i hvert fall. La oss se på det spesialtilfellet når x og y er uavhengig. En gang til spørsmålet, jeg vet ikke om jeg forstod det. Ja. Ja, spørsmålet er, hvis de ikke er uavhengige, hvordan ser det da ut? Veldig godt spørsmål. Hvis de ikke er uavhengige, hvordan ser det ut da? Og svaret er, da ser det sånn ut. Nei, det er ikke det samme, men det er et godt spørsmål. Det er ikke det samme, fordi at x gange y står inni her nå. Det er lik det produktet der, hvis og bare hvis de er uavhengige. Så den e av x gange y er lik produktet av den ene gange produktet av den andre, hvis og bare hvis de er uavhengige. Nei, det er bare noe vi antar. Det er noe vi antar, for noen ganger så blir det oppgitt at fotballkampen er uavhengig og sånne ting. At den ene fotballkampen er uavhengig av den andre. Og da har vi en antakelse, ok, da vet vi at den ene fotballkampen er uavhengig av den andre. Og hvis vi skal, da skal vinne forventning av ting, så vet vi at ja, da gjelder faktisk det her. Så det her, antakelse. Det er et veldig bra spørsmål, antakelse. For det her er litt vanskelig og litt forvirrende første gangen. Som sagt, dersom det her gjelder, for eksempel at vi har to fotballkamper, og de er typisk uavhengige. En fotballkamp en helg er uavhengig av fotballkampen neste helg, stort sett da. Ok, så da vet vi at fotballkampen er uavhengig, men da kan vi gjøre noe spesielt. Så det betyr at korrelasjonen mellom den ene fotballkampen den ene helga, og den andre fotballkampen den andre helga, den er null. La oss skrive her verdensmester, og her Norgesmester. Denne setningen sier bare det, at uavhengighet, som er den sterke antakelsen,
Og det her er den svake antakelsen. Dersom vi antar at vi er verdensmester, at vi har en person som er verdensmester, da vet vi at den personen også er norgesmester. Kjøper dere den? Og det er det den setningen her sier. Dersom vi antar at en person har verdens raskeste tid på 10 000 meter på skøyta, så vet vi også at den tida er sannsynligvis bedre, eller i hvert fall minst like god, da er du også norgesmester. Minst like god som norgesmesteren. Altså, dette her er den generelle kovariansetningen, om du vil, den generelle variansetningen. Den gjelder alltid. Den gjelder uansett om du er norgesmester, eller verdensmester, eller kretsmester, eller at du er ingenting, skal jeg til å si. Den gjelder uansett. Altid. Men la oss se på et spesialtilfelle, og la oss anta en ting. At vi ser på en person, eller en stokastisk variabel da, i dette tilfellet. La oss se på en person som er verdensmester. Ja, hvis den personen er verdensmester, da sier den setningen her at da er han også norgesmester. En gang til. Han er i hvert fall bedre enn, eller like, minst like god. Sannsynligvis bedre. For det kan være det rare tilfellet at også en nordmann er verdensmester da, og har verdensrekord på skøyta, da er også norgesrekorden det samme som verdensrekorden. Så det kan skje. Men, som sagt, den omvendte retningen er ikke alltid går. For gitt at du er norgesmester på skøyta, og har Norges beste tid på 10 000 meter, du behøver ikke være best i verden for det. Så uavhengighet er den sterke antakelsen. Og det betyr, og impliserer at dersom man er uavhengig, så betyr det dette her. Så dette her er det vi antar. Uavhengighet er altså en antakelse. Dersom vi antar at fyren eller dama er verdensmester, så betyr det dette her, mellom stokastiske variabler da. Og når det er sånn, da oppheves den, og da er også korrelasjonen null, og da er også den svake betingelsen, eller den svake egenskapen oppfylt. Altså den litt svakere, litt mindre, altså da er du norgesmester også. Kjøper dere dette? Gjelder alltid. Det sier dette. Det denne sier. Gjelder alltid. Så ser vi bare på et spesialtilfelle. Dersom du er verdensmester, som betyr dette her, dette betyr at du er verdensmester. Da er du også automatisk norgesmester. La oss se på
det vi diskuterte i går i lys av det vi nå nettopp har diskutert. Ja, det vi også gjorde da, før vi går på det. Det vi også gjorde i går, det at kovariansen, den regner vi ut. Og så regner vi ut kovariansen ved hjelp av å bruke den generelle variasjonssetningen. Det gjorde vi der. Og da har vi så spør dere ja- og nei-spørsmålet. Er det der arbeidsbesparende i forhold til å bruke definisjonen med brutal kraft? Ja. Svaret på det er ja. Fordi at som sagt, ofte er det sånn at vi i oppgaven tidligere har regnet ut for eksempel denne størrelsen, som vi fant ut i en tidligere oppgave var 9,8 mil. Så regner vi ut forventningen av den ene, og forventningen av den andre, så gjorde vi tidligere oppgaver. Da er det bare å gange sammen dem, trekke fra, så er vi mål. Det er arbeidsbesparende. Ja, det kan du si på en måte som en huskeregel, at kovariansen, det er på en måte den svake egenskapen, den norgesmesteren av dem. Men du ser at her er det ikke null da. Så her er det en korrelasjon. Men om x og y er uavhengig eller ikke, det må jeg være litt forsiktig med. Men det vi kan si her er at her er det en korrelasjon. Men den er negativ. Men spørsmålet her, er korrelasjonen der stor eller liten? Sammenlignet med hva? I forhold til hva? Jo, da må vi sammenligne noe som er relevant å sammenligne med. Og det er standardavviket, altså kvadratrot av variansen, til de respektive stokastiske variablene. Det var mye prat. La oss se hva det her betyr. At dersom vi tar kovariansen, som er minus 200.000, og så deler vi på standardavviket, eller kvadratrot av variansen om du vil, og så deler vi på spredning av den andre, og spredning av den ene og spredning av den andre, da får vi en, hva for noe? Et ord jeg har lyst til at dere kommer på, som begynner på N. Hva er den kovariansen der nå? Nei, hva er den korrelasjonskoeffisienten der nå, som vi har definert her? Den er... Skal vi se. Korrelasjonskoeffisient. Korrelasjonskoeffisient. Rho av x og y. Den er... Hva betyr dette? At den er normalisert. Hva betyr det at en korrelasjonskoeffisient er normalisert? Kan den ha hvilken som helst verdier i verden? Nei. Hvilken? Ja, også det, men kan den ha negativ? Det kan den også ha. Kan den ha minus 15,5? Nei. Det er riktig. Så det her betyr, det vil si at den må ligge mellom at den her må ligge mellom minus 1 og 1. Og da så vi, hvis vi ser på for eksempel eksempelet vårt da. Ja, det skal vi snart se på. Men her ser vi at det er umulig å si noe fornuftig om det her, for hva er minus 200.000? Vi vet ikke. Man viste at det var minus, hadde vi normalisert den i stedet for,
så kunne vi sagt noe mer fornuftig. Så det er det som er poenget. Når vi har kovariansen, så går vi et lite steg til, og bare normaliserer den, så betyr det å dele på spredningen. For da får vi et tall som vi vet ligger her, og da kan vi si noe fornuftig. Om det er veldig nære 1, så kan vi si noe fornuftig. Er det veldig nære minus 1, så kan vi si noe fornuftig. Og det er 0, så kan vi definitivt si noe fornuftig. Og er det noe midt i mellom, så er det noe midt i mellom. La oss se på de kommentarene på side 152, stemmer det? Og se på det i lys av den Norgesmesterdiskusjonen vi hadde nå nylig. La oss se på det. 152. Vi starter øverst. Uavhengighet, og så kan dere skrive over her. Skriv om dere vil. Det er dere som bestemmer. Men om dere vil, skriv verdensmester over her. Nå er jeg på side, skal vi se, side 152. Side 152 i kompendiet. Så skriver vi der. Over der så skriver vi om dere vil, verdensmester. Verdensmester er sterkere enn Norgesmester. Den kjøper de fleste. 2. Verdensmester, la oss kalle det bare for kortskill da, VM og NM. Er du verdensmester, så er du også Norgesmester. Kjøper dere den? Da kan dere få lov i denne analogien, for det er bare en analogi, svaren på spørsmålet, hvorfor går ikke implikasjonspiler andre veien? Fordi det gjelder ikke alltid. Og det kan dere gjerne, hvis dere skal si hvorfor det ikke gjelder på vanlig norsk, og bruker gjerne verdensmester og norgesmester og sånn, så sier vi det at, selv om du er, riktig. Og da, det var så riktig sagt at jeg har lyst til å si det høyt, at selv om du er norgesmester, så betyr det ikke alltid, man kan ikke noen ganger, men det betyr ikke alltid at du er verdensmester. Men noen ganger gjør det. Men ikke alltid. Men denne veien, det gjelder alltid. Skal vi se. Kommentar 3. Vi er fortsatt på side 152 i kompendiet, og der står det følgende. Ja. Jeg vil skrive sånn, kovariansen x og y er lik 0. Ja, her greier jeg ikke å få en god nok analogi da, så her må jeg bare skrive det tekniske. Dette betyr at hvis du har den svake, da gjelder alltid det tekniske der, at du kan skrive forventninger som en produkt. Så på siste kan med parentese. Ja, takk skal du ha.
Tack. Det här betyder att den svaga betingelsen, för vi trenger ikke en starke. Vi trenger faktiskt ikke en starke här. Det är tillräckligt att den svaga betingelsen där som den är uppfylld. Så såg vi på det vi viskade ut förra gång att då gäller tekniska här. Jeg greier ikke helt å få en knakende god analogi med det, så da velger jeg å ikke gjøre det. For hvis du har dårlige analogier, så er det bedre å la være. Men denne synes jeg er såpass god, at den kjøper jeg i hvert fall i. Og jeg håper dere også gjør det. Er det spørsmål til dette her? Er det vanskelig? Ja, det er litt vanskelig. Man hjalp det på med denne analogien her med verdensmester og norgesmester. Ja. Litt. Men det er det vi skal begynne med nå i neste time. For på 153 så begynner vi på konkrete eksempel. For det her er veldig teoretisk og tørt, men det som er så bra, er at i det øyeblikket vi har teorien innenbords, så er vi kapabel til å løse veldig mange oppgaver, og si veldig mye fornuftig om ting vi tidligere bare hadde synsa om. Her kan vi si noe eksplisitt, spesifikt og vitenskapelig, som er veldig, hva skal jeg si, ødeleggende for diskusjonen. Så vi foreslår det, at vi tar oss en pause, og så gjør vi et eksempel i neste omgang, i neste time, som illustrerer den litt tørre, men dog slagkraftige teorien.